Hei, jeg skal nå gi deg en introduksjon til det informerte samtykkes rolle i medisinsk og helsefaglig forskning. Hvor viktig er det? Hva er målet og meningen med det informerte samtykket? Det vi skal gjennom, først skal vi se på dette her med at samtykke er alt i vår kultur. Det har en fundamental plass. Vi skal se at det også har en fundamental plass i forskningsetikkens historie. Men så skal vi også stille spørsmålet, står og faller etikken i medisinsk forskning på det informerte samtykket? Og behøver vi alltid samtykke hvis etikken i forskningen likevel er nøye vurdert? Disse fire punktene skal vi nå gå gjennom, og til sammen så vil det gi deg en slags oversikt over samtykkets rolle i forskningen i dag. Vi begynner med at samtykke er alt i vår kultur. Det er en påstand selvfølgelig, og jeg skal prøve å grunne inn nå ganske raskt. For en tid tilbake så viste politiet i London en video som handlet om sexovergrep, og de brukte da emneknaggen «Consent is everything». Og hensikten med det var selvfølgelig å vise forskjell på hva som er en voldtekt og hva som er frivillig sex. Og det er en veldig god illustrasjon på at den viktige forskjellen mellom de to tingene, det er samtykke. Samtykke kan gjøre noe som er ulovlig til noe ulovlig. Det kan gjøre noe som er veldig ille til noe som er veldig fint. Og også motsatt, mangel på samtykke kan gå den motsatte veien. Så samtykke har en fantastisk evne til å endre på ting. Og litt av det samme er det i medisinsk og helsefaglig praksis og forskning. Samtykke kan gjøre noe som ellers ville vært ulovlig eller problematisk til noe lovlig og ønskelig. I medisinen så ser vi at det informerte samtykket skal være frivillig, det skal være uttrykkelig og selvfølgelig, som jeg sa, informert. Og det har denne funksjonen at ting man gjør som kanskje ellers ikke var tillatt, for eksempel det å skjære i mennesker, eller få dem til å kle av seg, eller stille intime spørsmål, eller grave i deres personlige journaler. Alt dette kan bli tillatt og greit og uproblematisk hvis man har et samtykke. Så på den måten så kan man si at samtykke er alt. Consent is everything i vår kultur. Det har ikke vært sånn alltid, og det er ikke sånn i alle kulturer. I noen kulturer så er på en måte det individuelle, uttrykkelig og frivillig samtykke ikke så høyt verdsatt. Og det gir oss utfordringer når vi skal forske i fremmede land. Men det er en annen sak. I utgangspunktet så holder vi fokus på samtykke i vår kultur. Hovedregelen er at all medisinsk behandling i dag skal være samtykkebasert. Det er en regel som står i mange lover, for eksempel i pasient- og brukerrettighetsloven. Og det er på en måte så omfattende i dag at til og med når man er psykisk syk, alvorlig psykisk syk, men har samtykkekompetanse, så er det allerede tillatt å bruke tvang. Behandlingen skal alltid være samtykkebasert, så fremt man har samtykkekompetanse. Den samme regel gjelder også da i medisinsk og helsefaglig forskning. All forskning skal være samtykkebasert, i alle fall så lenge personer som deltar har samtykkekompetanse. Det er noen unntak da, som gjelder for de som ikke har samtykkekompetanse, men utgangspunktet er dette hovedregelen. Sånn sett så betyr det altså at samtykke er alt i vår kultur i dag. Det er gjennomgående i lovverket, og det er gjennomgående slik vi tenker både med medisinsk praksis, altså medisinsk behandling, og medisinsk og helsefaglig forskning. Akkurat det samme ser vi da i historien til forskningsetikken. Samtykke står veldig sentralt. Man sier jo gjerne at forskningsetikkens historie begynner med overgrepene som skjedde i Nazi-Tyskland, i konsentrasjonsleirene under 2. verdenskrig. Her illustrert med dette bildet fra konsentrasjonsleiren Dachau i Polen og hypotermiforskning. Disse grusomhetene sa man at de skal aldri på en måte gjenta, skal aldri begås igjen. Og veldig fort da, etter 2. verdenskrig, så kom det et ekstremt fokus på det informerte samtykket. Vi fikk Nürnberg-kodeksen i 1949, som åpner med å si at informerte samtykke er absolutely essential. Og så får vi da Helsinki-deklarasjonen noen år senere, som også har et veldig sterkt fokus på det informerte samtykke. Og sånn kunne man tatt deklarasjon etter deklarasjon opp gjennom årene. Og til slutt er vi ved helseforskningsloven i Norge i 2009, som da også sier at informerte samtykke er basisen i forskningssammenheng. Så budskapet sånn sett er enkelt.
I det informerte samtykket gjennomgående i medisinsk og helsefaglig forskning. Det en lang historie på det at vi har kommet dit vi i dag, og det verdsettes høyt både av forskere og av forskningsetiske kommittéer. Men så skal jeg stille et litt intrikat spørsmål, for det klart bildet alltid mer nyansert. Står og faller etikken i medisinsk forskning på det informerte samtykket? Det kan synes å gjøre det utifra det jeg har sagt nå, at samtykke på en måte alt. Men det nemlig flere ting i medisinsk og helsefaglig forskning som viktig, og kanskje viktigere. Så på en måte er svaret nei, det står ikke, det står og faller ikke på det informerte samtykket. Her det en artikkel fra noen år tilbake som stiller spørsmålet «What makes clinical research ethical?» Og forfatterne svarte «Many believe that informed consent makes clinical research ethical. However, informed consent is neither necessary nor sufficient for ethical clinical research.» Så påstanden deres at samtykke er hverken tilstrekkelig eller nødvendig for at forskning skal være etisk. Og det litt interessant hvordan det kan henge sammen med det jeg har sagt til nå. Og da det viktig å fokusere på et annet begrep. Hva det som kommer først ifølge disse forfatterne? Jo, det de snakker om da en favorable risk-benefit ratio. Nytten i forskningen må overstige risikoen, og her det noe man alltid må fokusere på. Når man fokuserer på dette her med nytte og risiko, altså hva slags risiko deltakerne utsettes for, og hvilken nytte og for hvem forskningen gir, så man inne i det som kaller forsvarlighetsproblematikk. Man gjør vurderinger av om forskningen forsvarlig eller ei. Og de som da gjør disse vurderingene i dag, i tillegg til forskerne selv selvfølgelig, som alltid skal vurdere det først, det da de forskningsetiske kommittéene. De som da forhåndsvurderer alle prosjekter i medisinsk og helsefaglig forskning. Vi kaller det REC i Norge, altså regional etisk kommitté, og mye av deres aktivitet handler om å vurdere forsvarligheten. Et forskningsprosjekt i dag må ha tilstrekkelig stor nytte og tilstrekkelig liten risiko for at det skal kunne kalles forsvarlig. Hvis ikke det tilfelle, så prosjektet uforsvarlig, og da vil det ikke bli godkjent, da vil ikke få dette grønne lyset som nødvendig for å kunne gå videre og inkludere da deltakere i studien. Det betyr at deltakerne inviteres til å samtykke til forsvarlige prosjekter, og kun til forsvarlige prosjekter. Så når man inviterer folk til å delta i forskning i Norge i dag, i medisinsk og helsefaglig forskning, så det allerede gjort en vurdering at denne forskningen forsvarlig, og det det man da kan samtykke til og takke ja eller nei til. I noen situasjoner så kan det gis unntak fra samtykke i forskning. Det på en måte lovfestede muligheter for å gjøre unntak fra samtykkekravet. Vi skal ikke gå i detalj om det, men kan bare nevne eksempel som at man kan komme til en vurdering hvor det å be om samtykke fra for eksempel pasienter i en studie eller for forskning på helseopplysninger kan oppleves såpass vanskelig og ubehagelig og brysomt for deltakerne at vi ser at det nærmest ikke i deres interesse i å bli spurt om samtykke, samtidig som forskningen i høyeste grad i deres interesse. Altså den type unntak mulig å gi, og da selvfølgelig forutsetningen at forskningen likevel vurdert som forsvarlig. Forskningen forsvarlig, men det ikke nødvendig med samtykke har man kommet frem til. Så det finnes noen muligheter for å unngå samtykkekravet, og så finnes det selvfølgelig et helt regelverk for hvordan de som ikke samtykkekompetente også kan delta i forskning. Det tar vi ikke her, men det bare greit å være klar over. Hvorfor vil jeg ikke mer på samtykke, kan man si? Hvorfor det dette med forsvarlighet som det essensielle vurderingspunktet i de etiske kommittéene? Det fordi at vi ikke ønsker at den enkelte skal kunne ta betydelig risiko i forskning på samfunnets vegne. Hvis på en måte man ble invitert til et forskningsprosjekt hvor du kunne risikere livet ditt, så tenker vi at det for stor risiko å ta, kanskje. Det skal ikke være sånn at den enkelte skal måtte ta stilling til om det greit eller ikke. Det selvfølgelig noe man kan være uenig i, at man burde gi mer selvbestemmelse til folk flest, men det der vi nå. Vi gir ikke så veldig mye selvbestemmelse. Den selvbestemmelsen folk får lov å ta, det om de vil delta i et prosjekt som allerede har blitt vurdert som forsvarlig. Så det et par små ting som også viktig å huske.
Forskningsdeltaker läser inte alltid all information nöje som de får för de deltager i ett forskningsprojekt. Det kan man säga är dumt och vi prövar att göra tiltak för att man ska ha läst allt, men det är ett faktum att många har tillit till forskning, inte läser allt så väldigt nöje. Och det måste vi också ta höjd för när vi inviterar till forskning, att även om de inte har läst var minste komma, så må det likväl vara relativt grejt och tryggt och gott att kunna delta i den forskningen. Forskningsdeltagarna förstår inte alltid vad ett projekt omhandlar. Igen är det något man helt in jobbar med att förenkla information. Men det är ett faktum att många ting i forskning kan vara komplicerat. Det kan brukas avancerade teknologier, avancerade undersökelser. Projekterna kan vara vanskliga att förstå. Så det är inte lätt att säkra sig att alla har förstått allt. Och likväl vill vi tänka att det måste vara tryggt och grejt att delta i forskning. Forskningsdeltagarna huskar sällan vad de har samtycke till. Hvis du spør deg kanskje et minutt etterpå, så husker de det, sant? Men forskning pågår jo gjerne lenge etter det opprinnelige samtykkeskjemaet ble utfylt. Kanskje uker, kanskje måneder, kanskje år, kanskje 10 år. Og da husker i hvert fall de aller fleste ingenting av hva var det man samtykket til for 10 år siden. Og om forskerne nå på en måte kan få tilgang til det og det i mine data. Og det må man også ta høyde for, at denne husken er ikke perfekt. Og at vi ikke kan hvile på at folk skal huske i detalj hva de har samtykke til. Og i sum så gjør dette at man da tenker det er fornuftig, at vi har en ganske lav grense og sier at forskningsdeltagere skal kun samtykke til det som etiske kommittéer har vurdert som forsvarlig. Ergo, forsvarlighet kommer først, samtykke kommer som nummer to. Siste spørsmål. Det finnes jo veldig mange forskjellige typer forskning, med mange ulike typer forskningsaktiviteter. I dag så er det veldig mye forskning på det som ser sånn ut, for eksempel humanbiologisk materiale i biobanker og helsedata. Mer og mer forskning gjøres på dette. Og det på en måte det man tenkte på når man lagde alle disse regler for forskning og hadde 2. verdenskrig og uhyrlighetene i mente, det var jo forskning på mennesker. Forskning hvor man gjør noe med mennesker. Her gjør man ikke noe sånn direkte på mennesker, men man gjør noe på humanbiologisk materiale, altså materiale fra mennesker, eller data fra mennesker. Og da er det mange som har innvendt at må vi ha de samme strenge reglene her? Er det så nødvendig å samtykke til alt mulig, og at den enkelte skal på en måte ta stilling til dette, når det ikke handler om å gjøre noe fysisk, noe som utsetter folk for risiko og for farlige ting? Det er det en diskusjon på, men her er det noen argumenter for hvorfor det er fornuftig å ha et samtykke likevel. Og de går i forskjellige retninger. For det første kan man si at forskning alltid innebærer en eller annen form for risiko. Selv om det ikke er fysisk risiko, så kan det være en personvernrisiko. Og det er klart det har mange fått øynene opp for i dag, hvor det samles store datamengder, og vi ser at det stadigvæk er lekkasjer, og det er mulig å få kjennskap til personlige ting ved å hacke databaser og så videre. Og hvis man vil være helt sikker på ikke å bli utsatt for det, så er det selvfølgelig en mulighet at samtykke beskytter deg fra det. Du kan la være å delta ved å få lov å si ja eller nei. Og da har du på en måte kontroll på hva du er med på. En annen ting er at samtykke generelt inngir respekt. Det å spørre om noe, om å få lov, er alltid på en måte respektfullt og hyggelig. En slags høflighet i det. Det å ikke bare ta seg til rette, gå inn i journaler, gå inn i pasientdata og lese ting om det, selv om det er avidentifisert, men at man spør først. Det gir respekt. Så det er igjen et selvstendig argument for å spørre, selv om det på en måte ikke står så mye på spill. Og det henger sammen med at det er tillitsskapende. Forskningen er fullstendig avhengig av tillit, at deltakerne og borgerne i samfunnet har tillit til forskningen. Så det å spørre inngir tillit. Så gir det kontroll til den enkelte. Det gir mulighet til å mene noe om forskningen. Det gir kontroll ved at man vet at mine data nå blir brukt i det og det prosjektet. Det gir også mulighet til, hvis jeg ikke har lyst å delta i en bestemt type forskning. Jeg kan mene at dette er en forskning som jeg ikke liker, som jeg ikke ønsker å være en bidragsyter til.
finns ju olika typer av forskning som upp genom åren har varit mer eller mindre kontroversiell. Någon år så var genetisk forskning väldigt kontroversiell. En del som inte ville vara med på det. Det kan vara fint att säga nej. Nu har det blivit mindre kontroversiellt. Idag är det kanske lite kontroversiellt att delta i forskning som också ska kommersialiseras. Och så kan man få mene nå om det. Antagligen vill det bli mindre kontroversiellt efterhvert. Men uansett är det grejt att den enkelte har lov att mene nå om slike ting och på något sätt ge sin stämma vid och säga si nej, här önskar jag inte delta eller ja, detta syns jag är fint, jag önskar att delta. Det ger också då ökt genomsiktighet i samhället. Vi vet vad som sker. Forskningen är inte skjult för allmänheten. I forskningsvärlden så snackas det mycket om att när vi nu forskar mer och mer på varandra, vi blir ett samhälle som genomforskas. Så är det viktigt med detta här som kallas scientific literacy, att man har en slags vetenskaplig läsekapacitet, man skönner lite vad som sker och hur en cell är en bidragsyter till forskning. Och då med de processerna som föregår runt forskningen i samhället, de måste vara genomsiktiga. Det att spöra folk om lov, det att spöra om deras samtycke, det är en måte att öka den här genomsiktigheten så man vet vad som sker med sina data, med sitt humanbiologiska material och så vidare. Uppsummert, samtycke är en institution i forskningsetiken. Slikt det är generellt i moderna samfund. Så forskningsetiken är självklart ett bilde på hur vi tänker generellt i vår typ av samfund idag. Och där tänker vi att consent is everything. Så samtycke kommer man inte utom och det har en central plats i medicinsk och hälsofaglig forskning. All forskning ska i utgångspunkten vara samtyckebaserad. Så är det en god del undantag och så är det detta här med samtycke för de som inte är samtyckekompetenta som är en egen kapitel. Det är en annan presentation, men i utgångspunkten så är samtycke den gyllene regeln. Men så sa jag att likväl så är det försvarlighet och inte samtycke som kommer först i en forskningsetisk värdering och det är viktigt att få med sig så man inte blir helt sån vad skulle du säga samtyckegal och tänker att det är det enda som täller. Det är försvarligheten som kommer först. Och när man har klarerat att detta är ett försvarligt projekt så kan man invitera folk, så kan man spöra om de vill eller inte vill delta. Och som jag har avslutat med, idag är det en strid om vissa typer av forskning. Den typ av forskning som är lite ingripande, som verkar nog så ofarlig, den är fysiskt ofarlig, men kanske kan det innebära personvärnmässiga utmaningar. Det är en strid där hur mycket man ska vektlägga samtycke, hur mycket på något sätt resurser man ska bruka på att spöra och inhämta tillåtelse till bruk av dessa hälsodata som gärna kan pågå i 10 år och kanske faktiskt 100 år efter personen efter det blir inhämtat från den personen. Till och med efter vår död vill våra hälsodata bli brukt och det är en stor samhällsdiskussion på något sätt hur mycket samtycke trängs det på det. Så budskapet är relativt enkelt. Samtycke är den gyllene standarden. Det är viktigt och det är den väsentliga bärbjälken i medicinsk forskning. Likväl, inte låt oss se oss blind på samtycke. För det finns en ting som faktiskt är ännu viktigare och det är att forskningen är försvarlig.